Tusen takk. Veldig hyggelig å komme hit. Det synes jeg absolutt. Og det er sånn at det er veldig mye man kan si knyttet til det temaet jeg skal snakke om. Men tiden er begrenset, og jeg har mange bilder, så jeg skal snakke utrolig fort. Jeg skal ikke det, men jeg skal lese litt høyt fra avisen i dag, egentlig, tror jeg. For den er så fin avis, eller det er, jeg vet ikke, veldig fin, men den er ganske fin. Avisa Nordland. Her for eksempel på side 3 skriver altså Ove Mats Pettersen en veldig bra kronikk, som jeg synes dere skal lese. Dere har kanskje gjort det allerede, som handler om behovet for arkitektur, litt ambisjoner på arkitektur. Og hvis man blar gjennom denne avisa, så vil man merke også at det kommer en annen sak opp på side 15. Frykter butikk død. Det er en gullsmed som legger ned i glasshuset. Men de som eier glasshuset, de sier at du, det går skikkelig bra her, og det er sånn at helgehandelen kommer tilbake til sentrum. Der har vi hatt nedgang de siste årene, men etter at stormen åpnet har det vært positivitet i sentrum. Vi begynner å nærme oss de tallene vi hadde før City Nord åpnet etter sin forrige utbygging. Da pass på at ikke City Nord kan bygge ut enda mer en gang til. De to elementene her. Det at mennesker som investerer, den første som skrev her, var eiendomsinvestor. Og at de som eier, altså som allerede har vært der, ser betydningen av å koble to ting. Nemlig god arkitektur og bevisst arealpolitikk. Og det er det jeg skal prøve å snakke om. Vi skal snakke om disse koblingene her. Dette er et bilde fra Svolvær. Og Svolvær er en fin by. Ikke bare takket være naturen og Gud, men også takket være menneskene. Og jeg har vært i Svolvær mange ganger, og jeg tenker egentlig hver gang jeg er der, at selv om jeg synes det oppføres, altså selv om jeg ikke synes alt er helt vidunderlig, så synes jeg ganske mye er det. Jeg skal prøve å vise et eksempel på hva som er komplisert når man jobber med bruk av arkitektur. Vi så nå en interessant film om tre bygg, hvor man faktisk nevnte arkitekten på et av byggene. Så arkitekten er ganske viktig. Men veldig ofte så er arkitekten navnløs. Disse gamle, denne gamle bebyggelsen, som vi da er så glad i, og som vi har lært oss etter Rorbu, er ikke tegnet av arkitekter. Og så kan man si, det kan være et bevis på at vi kanskje ikke trenger arkitekter, for dette er veldig populært. Og så kan vi modernisere dette litt, så vi kan gjøre sånn. Så vi later som om vi bygger rorbuer. Og jeg har bodd i disse rorbuene, og jeg må si at komforten var veldig bra. Men følelsen var ikke noe bra. Men nå hadde jeg en fin følelse, for jeg var der på skreifisk, og jeg hadde helt topp. Men jeg synes disse husene er bygget av mesterhus eller noe sånt nå. Det var som å være inne i en moderne tomannsbolig, eller moderne bolig. Og det var en nederlender jeg møtte, jeg var der i 2012, som sa at Svolvær er veldig fint, men det ligner, det er litt, så jeg lurer på om det er Disney-konsernet som er det. Og jeg kunne bekrefte at det var det ikke. Og der ligger vi og balanserer når vi har unike kulturressurser, som de gamle rorbuene er, når vi har enorme naturressurser, og vi er en magnet i en global turistindustri, så kan vi gjøre det enkelt for oss selv. Og da er spørsmålet, burde vi øke ambisjonsnivå? Og mitt svar er selvfølgelig at det burde vi. Men jeg vet ikke om dere kjenner igjen dette formspråket. Jeg kjørte rundt i Lofoten, og så plutselig jeg visste at det eksisterte noe utrolig. Dette er en sånn stasjon hvor de veier hvor tunge trailere er eller noe sånt. Den var ganske fin, jeg stoppet, og den hadde jeg sett før. Og jeg hadde sett bilder av den, når det var mindre snø. Så klarte jeg den, så jeg vet hvem som bruker farger, og hvem som bruker sånne fremskutte tak og litt sånne former. Så jeg var veldig fornøyd. Og forrige gang jeg var i Lofoten, så kom jeg over dette. Akkurat samme arkitekt. Det er de samme som har tegnet Rabothytta. Jarmund og Viksnes.
Og hva det de representerer? De representerer kvalitet, ikke bare I den forstand at de flinke, gode formgivere, men at de blant de formgiverne I Norge og I Europa og I verden som jobber aktivt med å fornye arkitektur. Og mange av de kontorene som gode på det, de ikke kjempestore, men de ekstremt ambisiøse på arkitekturens vegne. Det de som flytter arkitekturen fremover. Og hvis vi da skal liksom tenke, hva kan denne arkitekturen gjøre da? Så har vi en stedsutvikling som et begrep som vi kanskje ikke vet hva vi legger I. Men hvis vi ser på det ekstremt strukturelt, så består det egentlig av mennesker, bygninger og det mellom bygningene. Da får vi stedet. Og hvis vi skal tenke på næringsutvikling, så det altså mange variabler. Vi må ha kapital, kompetanse, ideer, folk, og vi må også ha bygninger. Prøv å forestille deg næringsutvikling uten bygninger. Altså, ja, fiskeoppdrett, de merdene. Ja, men det noen... Altså, jeg vet ikke om merden en bygning, men det I hvert fall en del flytende bygninger som må til og fra for å håndtere det, og det noen bygninger på land. Og det som noe av poenget når vi skal utvikle tettsteder og drive med god næringsutvikling samtidig, så at vi må tenke mye mer avansert og mye mer ambisiøst enn vi har gjort hittil. Det skyldes veldig mange ting, men ideen om at det godt nok en sykt dårlig idé. Men den har veldig stor appell. Det så rart at dårlige ideer populære. Og det tror jeg fordi at veldig mange mennesker har et behov for å ferdiggjøre sin egen middelmådighet. Jeg har det ofte sånn selv, ja. Jeg sensurerer, jeg jobber jo på en høyskole, sensurert mange, så kan det gå litt fort noen ganger. Nå har vi ekstern sensor, da, så alt noen som kontrollerer meg. Det bra, at jeg tenker, ja, det bra nok. Jeg kan ikke bruke hele jula på de 103 oppgavene, men det bør man egentlig. Poenget at dette lønnsomt, og det fikk vi allerede vite. Men hva ligger lønnsomheten I denne Bilbao-effekten som gjør at det kommer så mange Bilbao-effekten etter Guggenheim-museet I Bilbao? Hvorfor kommer det så utrolig mange for å oppleve god arkitektur og se god arkitektur? Nye reisemønstre, billige fly, men også når folk skal bosette seg et sted, så begynner bygningsmassens kvalitet å få avgjørende effekt på valgene man tar. Og en ting, og dette jo verdt, dette kunne man snakke flere timer om, og jeg har masse data på det, jeg skal gjøre det utrolig kort, men jeg skal bare si det veldig greit. Kvinner bestemmer mye mer over hvor familier bor nå enn for 20 eller 30 år siden. Kvinner har alltid visst når fødselsdagen De har alltid ordnet opp I familiestrukturen, alltid passet på, men nå tar de også mye større valg med hensyn til bosetting. Delvis fordi de har et mer urbant arbeidsmarked enn menn. De jobber altså for eksempel I helsesektoren, mens menn jobber I industrien. Men også fordi kvinner har en annen forståelse av hva det barn trenger. Menn tenker kanskje at det fint, hvis det et fotballag. Der de bor, kvinner tenker kanskje at de må være kulturskole. Og da jeg vokste opp I Oslo, så var det jo sånn for eksempel å gå på ballett, det var sett på som avvik. Basketball var sett på som helt aparte. Og folk som spilte klassiske instrumenter var sett på som I utgangspunktet feil mennesker. Og det veldig forandret. Jeg kjenner til med gutter. Som driver med teater. Det veldig spesielt, men det bra. Og selv om skiskyting mest viktigst av alt, så det andre ting som også viktig. Det mener kvinner, og kvinners mening har mye mer verdi. Så vet vi at når vi gjør noe, tenk dere høyskolen eller universitetet, tenk dere mørktve, tenk dere hvis man I den gang man lagde det. Hadde tenkt at det ikke skulle ligge 8 kilometer utenfor sentrum av Bodø. Men I sentrum, hvordan by tror dere Bodø hadde vært da? Vi tenker så. Vi skjønner at distriktshøyskolene på 70-tallet var et desperat forsøk på å sørge for at ingen ringvirkninger ble realisert.
Og så det noe med at folk blir eldre. Jeg har en far, han 85 år. Han kjører bil fortsatt. Det et åpent spørsmål, I hvert fall hvis du sitter på med ham, om det egentlig... Ja. Og hvor skal de eldre bo? Mange sier vi kan ikke få sånn geriatric city, men vet du hva? Det skal vi ikke være bekymret for. Det ikke noe gærent nå at det bor... 70% de som bor I en bygård over 60. Altså, det ikke et samfunnsproblem. Og vet du hva? Folk altså, blir jo så utrolig gamle. Det litt artig. Jeg vet... Jeg håper at jeg vet ikke hvorfor, jeg vet jo hvorfor. Men altså, det en av de største driverne I byutvikling, og en av de som gjør også at arkitekturens rolle bare øker. Så god stedsutvikling bra for absolutt alle. Vi starter livet rullende, og vi avslutter det. Forhåpentligvis også rullende. Salgsuksessen til gåstoler har noe med hvor mange gamle det bor. Jeg var leder av statens jury for byggeskikk noen år, og et av de årene så ga jeg prisen til Stephen Halls vidunderlige Hamsun-senter. Det en demonstrasjon av eksepsjonelt god arkitektur som får internasjonal oppmerksomhet, og den viser seg, den var jo opprinnelig tegnet inn et annet sted på Hammarøy, så flyttet de det, og det virket som om den første tegningen hadde substans nok til å overleve flyttingen, og det gjorde den. Og Hamsun-senteret kan man si veldig mye pent om, men jeg skal ikke bruke tid på det. Men andre sier at det særegent, intelligent bygg, formulert med en forståelse av hva Knut Hamsun representerte. Som forfatter. Hvis vi ser omgivelsene, da. Hvordan de? De litt annerledes. Her det en hyggelig campingplass. Sommer som vinter. Men Hamsun-senteret, har fått fram et problem, nemlig at det ikke... Nå har man laget en destinasjon. Man visste kanskje ikke det, og det ikke hotellkapasitet. Hamsun-senteret litt alene. Men man har bygget det, og det betyr at man kan bygge mer. Og nå har vi en ganske sterk indikasjon på at kulturbygg kan gå foran og redefinere steder og øke investeringsviljen på disse stedene. Så... Hvis vi begynner å tenke, og hvis man reiser, jeg var på Helgelandskysten I fjor sommer, og det jo, hva det som gjør at det dynamikk I reiselivet, bortsett fra naturen, kulturen, ikke sant? Det Petter Dass-museet, det dette, det alle disse tingene her som virkelig påvirker. Og vi kan reise til Finnmark da. De har laget I Alta så har de en litt skrudd idé. Det en forhold til at de skal bli nordlyshovedstad. Man kan diskutere dette opp og ned. Det til og med vurdert å endre på kommunemåtene. Men de har nå gjort det. Men de har altså bygget en ny kirke som skal illudere nordlyset. Og den ganske fin. Og inni den veldig fin. Jeg har ikke tid til å vise dere bildet, men den veldig fin. Men hvordan det med Alta da? Hvis dere ser her så altså... Jeg trodde jeg kunne peke med denne. Men, ser dere, det kirken. Dette da hovedgaten, dette liksom Main Street. Og det klart, hvis dere har vært I Alta de siste... Jeg har vært I Alta jævnlig de siste 30 årene. Det en voldsom utvikling, men det fortsatt litt stygt. Jeg mener, jeg glad I Alta, men det... Dere ser... Der kirken I enden av hovedgaten. Jeg måtte legge inn en pil. Men det jo... Det jo sånn at... Ja. En rekke andre byer som jeg ikke skal nevne navn på, som ligger her I fylket, kommer jo godt ut estetisk sammenlignet med dette. Men ikke sant, det at det litt fælt, betyr jo ikke at det trenger å være fælt. Det masse man kan gjøre her, og det gjør de også. De investerer enormt. Så Alta den byen som vokser mest I Finnmark, og den gjør det gjennom en utrolig aktiv bruk av arkitektur og en kobling av byplan og arkitektur. Og det kommer til å gå veldig bra. Så vil jeg ta dere med til Stockholm, ja. Et lite rart sted som driver næringsutvikling og stedsutvikling.
Det altså ikke I vårt, eller I dette fylket, men det rett sør. Dere ser at der oppe I nord så har vi Brønnøysund, og dere ser... Dere ser jo fylkes... Nei, det kommunegrensene. Ja, det fylket også da, selvfølgelig, men... Der nede ser vi Stokksund og Stokkøya. Her har vi en rockekokk fra Trondheim som treffer en veldig driftig bonde, jenta bondeslekt. Og så arver han en campingplass og 32 sauer. Og det jo ikke noe å trekke seg tilbake på. Man kan ikke bli rentinist og sånt, så han tenkte han måtte gjøre noe, og det tenkte hun også. Og det en nydelig strand. Så de bygger da denne vakre strandbaren. Og folk kommer jo der, og det gøy, og de har det fint, men det jo ikke noe stor business. Men nå står vi på taket av det som bygget ned I dette landskapet, som da en betongslange med hotellrom. Og det også litt kult sånn økonomisk sett, for du kan også stenge av denne og bare ha barn oppe, så slipper du ja, utgifter til drift når det ikke åpner alt. Og I bakkant så ser du at det lagt noen hytter, ser dere det? Og de hyttene også veldig fine. Og det Pier 2 som har tegnet dette her. Og Pier 2 et kjempegodt arkitektfirma som har laget en form for standardiserte hytter som veldig vakre og lagt veldig vakkert I terrenget. Og som har redefinert hele stedet og gjort det til en turistdestinasjon. Hva skal man si? Nå står jeg på toppen av taket på en av de hyttene og ser ut, og jeg synes det kjempefint. Men det ikke over. De har da startet noe som heter Bygda 2.0. Og Bygda 2.0 starter det fordi de vil få folk til å bo også. Og det starter jo ganske de små, men det kan bli ganske mye større. Og de har ikke kunnet, de vil ikke kunne lykkes uten ekstremt fokus på arkitektur. Hvis du tar den arkitektoniske kvaliteten ut av dette prosjektet her, så det bare møkk. Da ville det ikke eksistert, det ville ikke fungert. Det som å ta saltet ut av maten vår. Ja, vi skal kanskje ha litt mindre salt, men det en annen sak. Men altså, dette bare mulig gjennom ekstremt bevisst forhold til arkitektur. I motsetning til ideen om at vi har en city. Vi kan si city, men det blir ikke en by av det for det. Dette et sted I Norge, og det mange sånne steder. Det fanns en kul amerikansk dame, hun dessverre død, Jane Jacobs. Hun etterfølgere som prøver å være like ukule med brillene hennes. Og hun sa, hun hadde vært I en by, I sin hjemby, og hun kom tilbake og spurte noen, hvordan har du det? Og så sa hun, jeg har det fint, men det var ikke noe der. Stedene jeg kjente der vokste opp borte. Fordi sentrumsutvikling så vanskelig. Etter 1960, etter vi fikk privatbilen, så det blitt krevende. Hvis vi drar til Finnmark igjen, så kan vi se hva som skjedde I hovedgata. Gjenreisingsby, egentlig veldig fin, egentlig veldig vakker. Og så tenkte man, ja, vi får en nytt kjøpsenter, vi får det I sentrum, det ganske bra. Men dette kunne ligget hvor som helst, kunne ikke det? Og jeg vet ikke navnet på den arkitekten som har tegnet det, men jeg vet at det mennesket tør ikke stå frem med navn. Her det en utgang, dere. Og da kommer Olav Thon, charmerende, kul fyr. Absolutt. Men dette krevende. Og vi vet ikke alltid hva vi skal gjøre. Men det litt sånn at de som ligger langt ut på jordene, de kommer kanskje til å dø, for netthandelen kommer. Og sentrum revitaliseres. I dag stod det I avisen at dette var kåret I et av verdens vakreste bygg, Vennesla bibliotek, tegnet av Helen Hart. I Agder, og vi har to botemidler. Det færre funksjoner utenfor, flere funksjoner inni. Og det bildet her fra Stormen bibliotek viser jo det. Bibliotek I sentrum veldig bra, og besøket går opp. For det ikke en sånn permanent etterspørsel inni oss mennesker. Det sånn at når vi tilbyr noe bra I en etterspørsels, I en tilbudssideøkonomi, så kommer menneskene. Det sånn vi lager byer. Og det vi må gjøre, vi må slutte oss å spørre om hva kan ligge I sentrum, vi må begynne å spørre hva kan ikke ligge I sentrum. Og så bare legger vi alt annet inn. Og på denne måten, med god arkitektur, så kobler vi det. Og jeg har bare lyst til å vise deg litt når man reiser rundt da. Finnsnes, det var så vakkert på 60-tallet. Nå det ikke det.
Leknes. Det var noen som sa Cowboyby. Jeg tenkte at Leknes det, men det regnes kanskje ikke som by. Noen synes det litt vanskelig å parkere her. Jeg har alltid lurt på hvorfor. Sånn så det ut i 61. Da hadde det en annen struktur. Det holdt seg nesten sammen. Leknes burde leke. De burde lære av den kjempegode arkitekturen som finnes helt og hardt igjen fra Sandnes. De burde gjøre eksperimentelle, dristige ting. Og det nettopp gjennom det som har skjedd her i Bodø at man kan lære litt av det. Men offentlig sektor må altså være den som stiller kravene. Kanskje offentlig sektor stiller for mange krav om alt mulig teknisk, men det stiller alt for få krav når det gjelder estetikk. Fordi de husene vi bygger, de blir jo stående. For de er jo så gode nå. Ikke sant? Betong, ammas og røykvarsler og sånt. Ingenting brenner jo med. Og store byer har lenge skjønt det at de må satse på arkitektur for å få til god næringsutvikling og stedsutvikling. Små byer bør også gjøre dette. Det som funker for de store byene, funker også for de små byene. De store byene gjør det fordi de må. Og da det interessant, hva Norge best på i verden, dere? Langrenn, ja. Men det en disiplin som veldig perifer. Jeg synes det litt synd at ikke alle driver med det, for jeg kjempeinteressert. Men jeg merker at når jeg sammen med tyske kolleger, så det, synes de det aparte å snakke om det. Det vi best på i verden, det arkitektur. Der vi blant de 4-5 beste landene. Det utrolig bra. Vi kunne bruke det. Og dere har jo, nå bare viser jeg det nydelige prosjektet. Og her i byen så har dere et kjempefint arkitektkontor. Som har en filial i Oslo, en her, rent en eier sånn. Så dere jo, dere har tilgang til noe av det beste i verden. Og noen har alltid lurt på, definere arkitekturen stedene. Og selvfølgelig gjør det. Hva hadde Tromsø vært uten Islandskatedralen fra 1966? Jan Inge Aavik. Det hadde sikkert vært noe, men ikke så bra. Så jeg bare håper at alle tar innover seg den vidunderlige kombinasjonen god arkitektur og god stedsutvikling her, og at alle også innser at alternativet ikke, altså at dette dyrt, sier noen, men alternativet faktisk stagnasjon og en form for selvproduksjon av periferi. Hvis man vil være sentral, så må man bruke forbindning på ekstremt høyt nivå, og det har vi tilgang til. Takk for oppmerksomheten.